Folkens, vi må skape for å kunne dele. Vårt sosialdemokratiske samfunn er tuftet på tanken om nettopp dette. Et vekstkraftig, privat næringsliv som går med overskudd, bidrar til å finansiere verdens beste velferdsstat. De store oppgavene løser vi best sammen. Vi har store utfordringer foran oss. Fram mot 2030 skal vi skape flere jobber, kutte utslippene med 55%, få opp de grønne investeringene og ikke minst øke fastlandseksporten. Arbeiderpartiet spiller på lag med bedriftene og med partene i arbeidslivet. Og med en trygg økonomisk styring, forutsigbare rammevilkår og en aktiv næringspolitikk legger vi grunnlaget for at næringslivet kan øke verdiskapingen i hele landet vårt. Regjeringen har allerede kommet godt i gang med arbeidet. Vi har lagt fram veikart for grønt industriløft med 100 konkrete tiltak for å få fortgang på havvind, batterier, hydrogen, karbonfangst og lagring, prosessindustrien, maritim næring og ikke minst bioøkonomi. Regjeringen har satt i gang en gigantisk havvindsatsing. Gjennom utlysning av 1500 havvindturbiner fram mot 2040 vil vi nesten doble norsk kraftproduksjon og sørge for at ren og rimelig energi igjen skal bli et konkurransefortrinn for norske bedrifter. Og regjeringen har lagt fram eksportreformen Hele Norge eksporterer, som skal bidra til at vi når målet vårt om 50% økt fastlandseksport innen 2030. Dere, vi skal møte framtiden sammen med håp og med optimisme. Norge skal være verdens beste land å drive bedrift i. Vi tror på skaperkraften til norsk næringsliv, og vi tror på verdien av å dele. Og dere, det er å skape og dele i praksis.